Halla folkens, navnet er Tommyboy, og velkommen til Medal of Honor. Enda et spill jeg har hatt på Steam en god stund nå, som ikke har fått tid til å prøve før nå. Jeg har spilt et Medal of Honor-spill før, og det heter Medal of Honor Vanguard. Det kjøpte jeg til Nintendo Wii-en. Veldig spesielt å kjøpe dette, det, men jeg hadde Nintendo Wii på den tida, og jeg har det fortsatt selvfølgelig, men jeg hadde lyst på et eller annet skytespill. Et spill som var billig, og et spill som liksom... Ja, litt en grei pris da, og da fant jeg Medal of Honor Vanguard, og det var faktisk veldig moro. Kontrollene er selvfølgelig litt spesielle når du skal spille med Nintendo Wii-kontroller med alle de motion-greiene, men jeg er jo veldig vant til motion-greiene fra Wii, så jeg klarte meg veldig bra. Jeg synes det var veldig moro, og historien var liksom rundt 2. verdenskrig og sånt også, så jeg synes det var veldig interessant. Det her er jo selvfølgelig sikkert historier fra i senere tid, i en del nyere tid, som mest sannsynlig kanskje er i Afghanistan eller et eller annet, jeg vet ikke så mye om det spillet her, eller hva historien er. Jeg bare så jeg hadde det klart installert på Steam, og jeg hadde lyst til å spille et eller annet skytespill, så da ble det det her. Ja, vi starter new game. Ja, jeg fucka opp litt tidligere, for jeg startet å spille det her, og så trykte jeg bare på en knapp for å mute meg selv, for jeg tenkte jeg trenger ikke å ha meg som hvis jeg skal drikke litt drikk og sånt, så vil jeg ikke ha med det i bakgrunnen, men ja, så da måtte jeg starte på nytt da, uansett. Medium, play. Da skal jeg la være å trykke på noen knapper nå, for da skipper det videre til neste. They shall grow not old, as we are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going for the... Ja, jeg rakk ikke å lese det den forrige gang jeg skulle prøve å lese det her, og jeg rakk det ikke nå, heller. You're still fucking crazy. Ja, jeg vet ikke om det spillet er bra eller ikke, men vi får se. I'm ready! Hva? Ja, bra start. Ei. Døven. 6 months earlier. Ah ja, så skal vi spille opp til det punktet der, ja. Det er mange filmer og greier som jeg liker å gjøre det, altså. Electronic Arts presents. Vet du, EA, er det EA? Ja, det stemmer det. Det er EA som har vært med på å lage det her. A Danger Close Game. In association with DICE. Og så Frostbite, tror jeg du viste på starten her også, når jeg startet det spillet her. Og Frostbite er vel de som har tatt over FIFA nå, tror jeg, hvis ikke jeg tar helt feil. Medal of Honor. Fortsatt en cutscene, så jeg skal la være å trykke på noen knapp her. Kommer det litt navn og sånt, ja. Ja, da kan jeg, de har noen kjente skuespillere her med, siden det er liksom EA og noe sånt, jeg vet ikke. Big Apple. Ja, det er noe Afghanistan-opplegg. Gonna have to get dirty. Pakistan, ja. Det er Pakistan. Nå følger jeg ikke med på navnet her, altså, så jeg vet ikke om det er noen som har noen kjent folk her med. Prøver jeg heller bare å lese teksten her. Få se om det Medal of Honor-spillet her er bra, da. Som sagt, jeg har ikke sett noen anmeldelser eller noen ting på det, så jeg vet ikke hva det handler om, eller hvordan anmeldelsen er, eller noen ting. To pick-up-biler i hvert fall. Er det 4:30 på natta? Eller morgenen, eller hva jeg skal kalle det. Christ, rabbit. Turn that shit off. Gonna get bumpy. You two good back there? Roger, we're good. Except for Rabbit and his greatest hits of the Hindu Kush. Yeah, well, I'll take that over Preacher's hip-hop any day. He might be the first guy I shoot. All right. Afghanistan. Is your boy, mother? Negative. Tariq's in a safe house in town. These are his boys. We're cool. They're giving us his location. We're cool. Roger. Still, eyes open.
Salamuna. Salam. Do I bohigi chimong dal to you? Nah, Taliban design no pashyak shambeulot. Ha, ha. Ja, Taliban er vel de fæle, holdt jeg på å si. Slemmingene. Thanks, bro. Wilco. Okay. Distraksjon. Det kommer en sånn gjeter etter her, tenker jeg. Med våpen, ja, så er det. Eller ikke bare våpen, men vi får se. Har du våpen? Us. Ja, det her kommer ikke til å ende bra. Dude said Taliban bugged out on Sunday. Yeah, them and everyone else. Well, keep your fingers on the triggers. Voodoo, close the gap a little. You sure Tariq has the intel? Langley seems to think so. He knows something or else he wouldn't need all the security. Going left. What the fuck? Voodoo, we got company. Who the hell are these guys? Roof, 12 o'clock. One target. Oh, shit. Mother, we got a truck blocking us in on our six. Oh, shit. Det her ikke bra. Det her ikke bra. Ja da. Oh, fuck! Satan, nå ble det plutselig mye dritt. Ok, ja. Det gikk alt bare rett til helvete, ass. The fuck? Ok, gi meg et våpen. Checkpoint. Ok. Det hagler, ja. Fight back to ambush site. Ok. Shit. Hva faen er de, ja? Holde inne for å løpe, hva er det for noe? Sensitivitiden er høy nok, hvertfall. Oh, shit. Er den der, eller? Ah, der er vi, ja. Nice. Nei, ikke løp foran meg da, din pung! Jeg holder på å skyte, og så løper du foran meg. Det er jo det dummeste du kan gjøre. What the fuck? Oh, fuck! Daven! Holy shit. Tror du jeg drepte deg i sted, ja? Æsj, legg deg ned, eller et eller annet. Dæven. Kom igjen da! Der. Oh shit, what? RPG? Oh fuck. Hvor var det du sa det var en RPG-fyr? Ok. Kan jeg legge meg helt ned? Der, ja.
Så så du hele, hele driten rista da. Er han slem? Jeg skyter han, ja. Kan du gå inn? Jeg måtte krabbe inn, ja. Alright. Ja, det har jeg skjønt da. Hvordan jeg skal reloade. Request ammo? Kan jeg be han om ammo? Jeg kan be han om ammo, for faen. Er han slem? Nei, han er vår. Det er bra at jeg ikke er skjøyten da. Han er også snill. Seru! Har vi granater? Og... Ah! Vi ser. Wow! Åja, ja. Shit. Tror jeg tok de? Wow! Bitch, you are dead. Nice. Voodoo, mother, you're clear. We're moving higher to find an alternate route to Tariq's safe. It's met the mother? The fuck? Roger. Hey, kick that shit in. On the door. Skal jeg få lov til å sparta spark den døra nå? Yeah! Oh my god! Han begynte å skyte meg før jeg i det hele tatt så han. Det virker som at lydeffekten er jævlig høye, men det kan enda jeg som ser feil her. Hører feil her. Bitch. Got him. I got him! He dead! Do it. To melee, kan jeg melee? Er det X for å melee? What? Jeg er for å pike, ja! Ok. Lights out. Drop your what? Ok, vi får være sneaky. Har vi noe sånn der night vision greier, eller? Use mouse wheel to switch. Ja, det vet jeg. Spør han om litt mer ammo, ja. Og jeg har nok ammo, ja. Wow, han vil ikke gi meg det, faktisk. Vi kan ikke se vårt, da. Det er bra. Prøve å hagle deg, da. Daven. Get fucked. Da tar vi litt, vær litt sneaky hvis vi kan. Melee, ja. Nei, men han skulle jeg melee da, din idiot! Oi! Kan jeg kan plukke opp de våpenene disse, da. AK. Ups, sorry. Surprise, motherfuckers! Oh, shit. Come on. Head shot! Bitch! Get fucked! Nei, oi, shit. Faen, jeg, når jeg croucher, så kødde jeg det til meg at jeg melee i stedet. Kan hende jeg var nødt til å endre til E på melee. Altså, jeg bruker ikke den peakinga uansett, men det burde jeg kanskje prøve ut, jeg vet ikke. Oh, har jeg flash? Jeg har ikke flash. Oh, fuck. Sitte bak her, da. Yeah. Jeg hører den både gjennom radioen og rett ved siden av meg. The fuck? Check a point. Og så er det uvant å holde inn for å sikte.
Hold inn høyre museknapp. Å, fytti helvete! Fy faen, jeg skjøyt han egentlig, men de kjefta ikke på meg. Faen, ass. Å, fuck! Dæven, nå er det sånn jeg hoppet rett over der. Satan. Oh my god. Flank right. Shit. Nei! H to show HUD. Og ja, for å vise hva jeg har og ikke har. Ta oppmerksomheten hans litt, da. Satan. Wow! Kan jeg be han om ammo? Nei, faen hvor ble han da? Går jeg... Oh my! Au. Oh! Fuck you. Oh. Fuck you. Rabbit, you okay? I think so. We don't need to reach to tell us where the bad guys are. Det er så jævlig kleint å høre den gjennom radioen og når han står rett foran meg. Jeg hører den to veier. Hvorfor kan jeg ikke bare la være å høre den gjennom radioen hvis han står rett ved siden av meg? Jeg tror jeg må spørre han om ammo nå, for nå tror jeg har... Jeg har lite ammo. Det, kom tilbake. Fikk jeg ammo? Jeg fikk ikke ammo, få ammo! Burde kanskje beskytte oss litt først her, for jeg... Kan jeg få ammo? Fuck, jeg får ikke ammo. Begynner å gå tom for ammo på riflet mi her. Ok... Hva er det du... Han er snill, ja. Yes, but I need fucking... Der ja, der fikk jeg ammo. Ja. Åh, jævlig hardcore parkour du holder på med. Skal du hjelpe meg opp nå, eller? Ja. Jeg klarer tydeligvis ikke å gjøre det der selv. Det irriterer meg så jævlig, ass, det der radiodritet. Ja, vent da, ammo. Ja, nå fikk jeg... Jeg tror jeg har fullt ammo nå. Ok. Checker. Ok, her er det jævla, vet du. Oh, fuck! Enda maskingunner, eller? Jeg traff den gjennom det lille hølet der, da. Det var faen meg nice. Oi, au! Daven. Det er ikke noen minimap her, da. Det er en jævla minigunner her også, et eller annet sted. Jeg har liksom ikke noe... Det er liksom ikke noe peiling på hvor folk er, for vi har ikke noe minimap. Det er helt tatt.
Og jeg kan skli også. I can slide. Shit. Copy that. Rescue Tariq. Tariq, are you here? Coming to save you. Han er nok død. Har bombe på seg til, tipper jeg. Ja da, hørte den bomba. Ja. Hvordan jeg visste det, altså... Jeg vet ikke. Jeg bare hadde en følelse. Ja, det var ikke riktig fyr. Get to the Bala Hisar Fort. Alright, jeg tror vi skal ta oss og avslutte her, så fortsetter vi i neste video, neste del. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Medal of Honor, så er det bare å legge en likes på disse videoene. De hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten så kan jeg se dere i neste video /livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.